Veslefrikk, stakkar, måtte slite hardt på maten og ble satt til tungt arbeid fra tidlig om morgenen til sent på kvelden. Jeg er sliten. Helvete! Jeg gjør ikke noe, for jeg er bare en fattig mann som ber om en skilling i Guds navn. Nei! Så skal jeg gi deg et ønske, jeg, for hver skilling. Gi meg en G3. Ja, se det. Det ønsket var ikke så skrøpelig. Hæ? I lovens navn arresterer vi deg. Du dømmes til å henges i morgen tidlig. Ja, nå så det ille ut for Veslefrikk. Tidlig neste morgen ble han tatt med til rettestedet, hvor mange folk hadde samlet seg for å se på. For at lensmann skal få rett for pengene å skinne, dømmes Veslefrikk til å henges. Hva i helvete er det for noe? Nå, det er både synd og skam å nekte ham det siste han ber om her i livet. Gå og kjøp sammen, Miguel Fresca. Ja, ja, han får vel få det da. Tramper opp på taket. Hey, ho! Nissen er tilbake. Hey, ho! Det er gaver.